God dag, jeg Tom Inge fra Foss Dronefoto, og i dag så tenkte jeg å vise deg hvordan du setter opp waypoints med Mini 4 Pro. Har du planlagt flere motiver, så funker det kjempebra å sette opp waypoints. Da stiller du inn kamera hvordan det skal være, stiller inn droner hvordan posisjon den skal ha, og så setter du inn så mange waypoints som du ønsker. Det er flere innstillinger etter du har satt opp, som vi skal gå litt nærmere gjennom. En ofte brukt funksjon med droner, det er jo Follow Me. Men det er ikke alltid at det funker optimalt for det man har tenkt å filme. Da kan waypoints funke mye bedre, for der kan du sette inn til en forhåndsdefinert rute, i stedet for at du er nødt til å gå den ruta og dronen er nødt til å følge etter deg. Waypoints kan også fungere bedre enn for eksempel en Circular eller andre dronefunksjoner. Du kan stille inn sånn at du er sikker på at den kommer for eksempel over en hindring eller rundt en hindring, og du kan jobbe mye mer kontrollert med hvor du vil at droner skal fly hen. Droner har jo naturlig nok en del antikollisjonssensorer som hjelper på med de forhåndsprogrammerte i selve dronen. Men for å få bedre kontroll, så er det bedre å bruke waypoints da, som man setter opp. Og det er ganske enkelt, faktisk. For å starte å sette opp waypoints, så må du først være i lufta. Og for å være i lufta, så må du først ha sjekket at du har lov til å fly der du skal. Før du flyr, så kan det også være greit å få registrert flyvninga di på Ninox drone. Hvis vi kommer oss i lufta, så starter vi opptaket på skjermen her. Hvis vi tar utgangspunktet her for eksempel, så kan vi trykke på venstre siden der, så er det waypoints-ikon. Vi er på menyen waypoints, og det er et plusstegn under. For å legge til waypoints, så kan du enten trykke på plusstegnet, eller så kan du trykke på den C1-knappen på baksiden. Jeg ønsker å starte waypointene mine, eller flyruta mi der jeg står nå, så jeg trykker på C1. Da legger den til en waypoint. Da kom det et bilde på ett-tallet der, og så et nytt plusstegn. Jeg ønsker deretter at droner skal fly litt ut fra der jeg er nå. Jeg flyr den til min neste posisjon. Øke høyden litt. Tilte kameraet litt nedover. For å få litt variasjon. Der ønsker jeg å legge til. Jeg vil ha den sånn, tror jeg. Legger jeg til neste waypoint der. C1. Og så ønsker jeg at droner skal sikte seg inn på der jeg er. Og så ønsker jeg at droner skal fly over der jeg er nå. Legg til en ny waypoint. Og så ønsker jeg at droner skal fly forbi. Cirka der. Legg til en ny waypoint. Og så ønsker jeg at droner skal fly utover, og så snu seg i motsatt retning. Så ønsker jeg at den skal avslutte der. Legg til en ny waypoint. Sånn. Når det er gjort, så kan vi gå inn på innstillingene på hver enkelt waypoint. Da trykker vi på etta, og her, hvis vi starter på venstre siden der, så er det kamera action, og der står det none. Nå ønsker vi at kameraet skal begynne å filme når vi kommer på første waypointen. Da trykker vi på den, og så ser vi på nederste linje her, så er det forskjellige muligheter. Vi ønsker å starte opptak, så da trykker vi på start rekk. Høyden er ut fra utgangspunktet, så 1,5 meter var der vi satte opp. Farta kan vi sette automatisk, eller så kan vi stille inn selv. Da er det ikke anbefalt å fly egentlig kjappere enn 2 meter i sekundet. Vinkelen er grei, zoom er grei, alt det der ser greit ut. Og så kan vi legge inn at den skal hovre, det vil si at den skal holde seg i ro. Så hvis vi sier at den starter med 3 sekunder å hovre,
Sånn, da har vi stilt inn det. Retning, kameravinkel og sånne ting, det har vi stilt inn i waypointen, så det ligger allerede inn her. Hvis vi går til nummer 2, så skal den ikke hovre der. Fire. Vi kan også trykke på tegnene oppå her for så vidt. Men hvis vi går tilbake så ser vi litt enklere hvordan waypoint det er. Vi ser bildet av den. Hvis vi ønsker at droner skal fly rundt et spesielt objekt, så kan vi stille inn det på point of interest. Men jeg ønsker heller at droner skal følge den vinklene og sånn som jeg har satt opp, så da ønsker jeg ikke å sette opp noe egen point of interest. Når jeg har satt opp alle waypoints, så trykker jeg next. Her har vi også noen muligheter for å velge hva som skjer når dronen har gjort ferdig flyplanen sin. Return to home er greit nok. Jeg ønsker heller at den fer tilbake til start. Hvis den mister signalene, så ønsker jeg at den returnerer hjem, så den er grei. Og så på waypoint 1 så er det startpoint. Når det er satt opp, så er det egentlig bare å trykke go. Planlegge en rute, og så stiller den seg til første waypointen. Og så flyr den tilbake til homepoint. Ikke til homepoint, men til startpoint. Da trykker vi next. Og så har vi den her. Vi har også mulighet til å lagre den ruta den fløy nå. Da trykker vi på den menyen der. Og så kan vi endre navnet på den. Lagre. Save. Da har vi lagret den. Da kan vi ta fram den ved neste korsvei. Hvis vi for eksempel skal ta samme ruta på natta, eller til våren igjen, eller sommeren for den del, så kan vi gå inn på den menylista til venstre der, og så hente inn den flyruta der. For å avslutte waypoint-menyen, så trykker vi bare på den menyknappen til venstre igjen. Og da har vi også mulighet til å lagre før vi avslutter. Nå har vi lagret, så da trenger vi ikke å lagre når vi avslutter. Og da er vi tilbake til normal drift igjen. Det fine med waypoints er at du også kan justere droner underveis med å bruke stikkene. Du overstyrer den programmerte saken. Og hvis du for eksempel ser at det her gikk veldig tregt, så kan du booste litt ekstra med å ta og bruke stikkene i tillegg. Er det noe du lurer på, så kommenter under her, eller send meg en PM eller en e-post, så skal jeg svare deg på det jeg får til å svare på. Har du satt opp noen rute selv med waypoints? Har du noen erfaringer med det? Synes du det funket greit i så fall? Eller så har jeg et spørsmål til deg til slutt da. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes.